Ja, det er Wilhelm Steinersen her. Sandra, jeg er døende. Og derfor vil jeg gjerne sette opp et testamente hvor Sebastian arver meg. Ja, ja, alt sammen. Det handler ikke hvor omtenksom han har vært mot meg. Han betyr alt for meg. Nei. Nei, mine sønner er helt ferdig med. Når Sebastian arver meg, så slipper han å gå på akkord med seg selv. Han kan leve det gode liv som han tydeligvis setter så pris på. Ja, Sandra. Ja. Ja, dette er min siste vilje.